Ja, jeg jobber jo som advokatfullmektig, så da jobber jeg egentlig med, jeg har litt forskjellige arbeidsoppgaver. Det er alt fra rettskildesøk, skrive prosessdokumenter, brev og så videre, og også da å representere klienter i retten. Og jeg jobber mest da med kontraktsrett, erstatningsrett, energirett, arbeidsrett og så videre. Jeg jobber ganske bredt, siden jeg jobber med forretningsjusta i Kristiansand. Jeg valgte å studere rettsvitenskap fordi at jeg synes det er et spennende felt, og fordi at du kan jobbe med veldig mye variert. Du kan jobbe både i det offentlige og privat, og jeg synes også det er veldig spennende, fordi du får en mye bedre forståelse for hvordan samfunnet fungerer. Jeg synes at studentmiljøet på UiA var veldig bra, og på jussen har du både en egen linjeforening, og du har frivillige organisasjoner, sånn som for eksempel Studentjuristen, som jeg synes var veldig gøy og veldig lærerikt å engasjere seg i. Og så har du samtidig idrettslag, sånn som er felles for hele UiA, sånn at du treffer også studenter som studerer helt andre ting enn det du gjør. Jeg synes det er veldig positivt at jeg har kommet master i rettsvitenskap ved UiA, og jeg tror det gjør at mange flere blir i Kristiansand, som også er bra for næringslivet. Og Kristiansand er jo en veldig fin studentby. Den er akkurat passe stor, og så har vi jo relativt fint vær. Og under studiet har man muligheten til å prøve seg, også for eksempel som trainee i forskjellige advokatfirmaer, eller ha sommerjobb og plasser. Og da blir man litt kjent med både hvordan arbeidslivet er, og hvordan det kan bli, hva man kan gjøre senere. Og sånn jeg fikk jobb var blant annet da gjennom å være trainee i advokatfirmaer hvor jeg nå jobber.